til forbi, men ja, holder så vidt der unna. Gjør det, Domhus 1.54.23, 1.54.23. Da har de andre vært inne, så jeg kan ikke sammenligne med de andre som har vant inn i sin omgivning tidligere. Men da kommer det Sia på Kibro, og Johansen kommer der, man sier at det Domhus. Oi, oi, oi. Sia der har kommet seg forbi I to. Oi. Så går hjulene to, hjulene to når det ramler av. Dansen kan bli farlig for ditt der fremme. Det regler bare flyr over. Ja, Nyland inn da, Rekret Hansen opp av. Rekret Hansen har den viktige plassen da, Haugen. Ja, Haugen for det. Og det Nyland som har snurret bakke der. Og det han som har snurret. Men nå det vel ganske. Thank you.
Jeg flagger litt av ganske mange minibar nå. Nyhus og... Ja da, det går av for seg. Gjør det, og nå går Borstein. Da går inn, og da skal vi se hva Østreng. Dette mulighet til Østreng. Dette mulighet til Østreng, og det greier han vel, for Borstein kommer på vei til Østreng. Det henger de på han nå. Ja, Johan Stasset Jakobsen slipper å være på slag. Og Kenneth Hansen der, jager nå på Henning Gran her. Her det ikke avgjort å være på pallen. Så Ågedal bødre alle av dette. Man må se opp for Slottskjær kjører fort her nå. Ågedal i alternativ. Slottskjær går på Ågedal. Ja, gjør en liten, liten, liten. Og så blir det der da. Kommer Slottskjær på videre. Slottskjær på videre. Thank you.
Thank you.